ønsker velkommen til Rally Numedal 2016. Det som 27. gangen her oppe, start nummer 1 i Rally Numedal 2016. Anders Grøndahl i Kliss ny Alpheim, eller har du brukt noe blitt i ram da? Sjelden sett så fine veier noen gang i Numedal, sier han. Nei, fantastisk, og med sol og alt sammen, så det blir en kjempedag. Prater som fartsrekord over Smådal, er det mulig med en R5 å slå VS-tidene? Ja, vi får se, det blir spennende å se. Det vel, det 12-50 stegene vi må gjøre på. Lykke til! Takk. Anders Grønland og Miriam Baffredsson også. Ja, det kan være mulig, sier Anders altså, å sette en ny rekord over Smådal da. Med en R5, det i så fall ganske sensorspelt, og det fikk vi på de Det blir en veldig fight mellom deg og Anders i dag, og så kommer det jo et par bak her også som har lært seg før, men det blir en spennende dag. Ja, det blir vi får prøve å komme oss til mål i dag, så vi ser hva noen av dem blir kult. Jeg tror noen av dem kunne fort oss, og kanskje han kan gjøre oss litt fight. Lykke til i dag! Ja, Frank Tore Larsen også, i sin Fiesta R5. Han hadde jo denne bilen i fjor også, da kjørte jo Anders Grøndahl en Citroën. Ja, han har nå blitt ut til Ford. Det blir Ford for ham der i Drammen. Testkjørt litt i land, og hvordan er det å kjøre i forhold til den Focus og Jensen som du kjørte sist? Det kan ikke sammenlignes med noe annet egentlig. Det er helt noe annet enn alt annet vi har kjørt. De unge gutta foran kjører veldig fort, men de skal ikke ha mange stoppslåder før du er der i dag. Vi skal få prøve å gjøre så godt vi kan. Lykke til, Trond! Takk! Ja, Trond Løsser, Paul Iversen har vært med en mannsander. Trond har vel 20 sånne krus ifra Nunnedal. På ulla si. Det var en liten sånn der diskusjon her i går om hvert forrige år var med flere. Som har sett Dag Nordstrand i kartleserstol i en Subaru-gruppe MB. Neste er Steve Røkland. Steve han kjører. Ikke nok veldig rundt opp hos Amina, sier jeg. Du har kjørt så fort siden nå i vinter, og er ned til toppen, og derfor så starter du sånn. Du driver og blir noe med tre totalt i de her lærmebrudene med den lille bilen her. Det blir litt oftere, men skal kjøre så fort du kan gjøre. Det er prat om nye strekkerekorder over Smådal og sånn. Tohjulstrekkerklasserekord, den kommer nok til ryggen da, tror du? Den vet jeg ikke hvem har eller hva som er, så... Da er det du som har det i kveld. Det får vi se. Vi skal prøve. Lykke til! Takk! Ja, da skal vi... La Steve få kjøre av gårde. Ha med seg Patrick Barth, altså svenske kartleserstolen. Så får vi utenfor sånn med hva nå kommer den retningen. Da har vi
han, altså, han kjørte her i fjor også. Lånte samme bil da fra Veiberg-teamet, Even Rally. En Super 2000 står da. Han kjører jo egentlig i Rally Cross-VM, og ble nummer 3 i Rally Cross-VM i 2015. Og er i Volkswagen Direct-teamet i Sverige sammen med Anton Merkler. Jeg bruker rally nå bare for å få farta før rallycross-sesongen, da skal du bli unna. Oskar var jo og kjørte VM-runden i Sverige. Ja, Oskar var i VM i Sverige og kjørte. Det ble noen trend som en liten NM-runde, for det ble ikke veldig mange bil dag 1. Nei, det gjorde ikke det. Men vi hadde jo noen bra tider. Ja, det gikk bra. Ja, gjorde det. Fikk jo masse fart. Så har du endelig fått kjørt deg litt inn her i Norge nå, kommet litt lenger fram i startfeltet, og da kan det fort bli bedre tider. Lykke til! Skal pappa på skogen og venter og ser, eller? Jeg tror det er mer her. Kanskje greit å ikke vite. Ja, det er kanskje greit. Lykke til! Vi sier, ønsker Oskar og Eivind lykke til på skogen. Tipper Henning og Bård er en eller annen mest. Thank you.
Mm.